absurdo. Nei, så skal det. Det er jo noe mye som det gikk over på din gi. Jeg synes ikke jeg så ikke med lu. Det var. Et. Det synes ikke jeg. Jeg ble et så sitt Pshinja kishtë në fiti për vampirësë. Vampirësë e pshinja s'ka dhe. Jo, jo. Andra. Andra. Fështin aty, desi me zor. Këve pak. Goti. Andra. Andra. Gott, jag får ju här.